Ja, velkommen tilbake ned i baren her. Jeg fortsetter på serien min med Coca-Cola Signature Mixers. Denne gangen her skal vi bruke en Woody, som da, som navnet tilsier, har litt Woody Notes. Det står til og med der. Den skal vi prøve, og jeg skal lage noe jeg har valgt å kalle for en Old Fashioned Woody Cuba Libre. Og i tillegg til mikseren selvfølgelig, så skal vi ha, det her er veldig enkelt, så skal vi ha en rom, gjerne en brun en, Cointreau vil vi ha i, og lime. Og den her bygger vi i en shaker. Yes. Trenger vi shaker, og i shakeren så begynner vi å måle opp 3 centiliter med rom, 3 centiliter med rom og 1 centiliter med Cointreau. Sånn, det var en stor ener for å si det sånn. Og så skal vi ha lime, og det vi gjør med limen er at jeg tar og skjærer en båt, en kvart den, og så en kvart lime, skviser, og slipper den oppi. Så, is i shakeren. Og så rister vi på. Sånn. Glasset. Tar vi nytt is i glasset. Ny is i glasset blir riktig. Oppi med drinken før vi fyller opp med Coca-Cola Signature Mixer Woody. Nok en gang. Og så penter jeg med en liten appelsinbåt på kanten. Der har vi altså en Old Fashioned Woody Cuba Libre. Den bør prøves. Husk, hvis ikke du får tak i Signature Mixers, så kan du bytte ut med vanlig cola. Du får ikke de samme undertonene, men det blir godt likevel. Så ta vare på hverandre. Skål, og drikk med måte.